Reeves, c'est mål! 2-2! Klasseskåring av Reeves. Og rett mot Johnston, som header den i mål. Den går gjennom hele feltet, rett på hodet til Johnston. Nydelig heading, setter den i lengste. Med Røa igjen, inn i 16 med Espås. Skal hun sette fire da? Det gjør hun der! Det en lekke scoring av Espås. Banker den opp i nettsaket, og setter 4-0.